Det som er utrolig viktig når du har kjøpt deg en fancy grill, det at du også kjøper deg et fancy og bra grilltrekk. Grilltrekket vårt, det har noen helt spesielle features. Vi har stormklips, som gjør at du får det til å sitte godt rundt grillen. Og så kan du stramme det til her, sånn at det ikke flakser rundt. Her har vi en liten lomme som du har mulighet til å oppbevare små ting i. Og i tillegg så har vi noen lufteventiler her, som gjør at du slipper kondens ut. Det som er utrolig viktig da, når du skal ha på grilltrekket, det er at grillen har blitt avkjørt etter bruk, og at den ikke er fuktig. Hvis det har regnet og den har blitt bløt, så må du la den tørke før du tar på trekket. Utrolig viktig. I tillegg så har grillen vår to sånne fine håndtak, som gjør det veldig lett å ta av. Så da er det bare å gå til innkjøp og et sånt her flott trekk, og så er det bare å grille til krampa tar det. Akkurat som med bilen din, så trenger også grillen litt kjærlighet hvis du skal få den til å vare. Og da bruker vi litt vanlig bilpolish, og så er det bare å pusse i vei. Og da blir grillen veldig glad, så blir den veldig blank og fin. Og man bevarer produktet mye lenger. Så bare husk på det, er sånn som med bilen og med kona, trenger litt kjærlighet. Så blir det veldig bra. Se her, så blank og fin blir. Dette anbefaler vi at du gjør to ganger i året. Så går vi bare over med den her. Og da blir det helt perfekt. Se her da. Det er rene Aston Martin.